Det så ut som at det skulle bli en enkel seier. Vi leder 4-1 der, og så slipper vi det inn litt for lett på 4-2 og 4-3. Og så blir det spennende det siste minuttet. Men vi holder det i land, og det er veldig viktig. Heimebane skal vi være best. Heimebane så er det der vi skal ha fortet vårt satt. Vi har egentlig vært best på bortebane nå. Vi må finne at heimeformen òg. Med denne seieren nå, så får de et pusterom til laget på nedrykk. Både Bremanger, Flore 2 og Syril. Ja, får pusterom, men da sier ikke gutta er ivrige, og de skal ikke sette seg ned på. Da ser vi når vi gjør det her mot Flore nå, så slipper vi det inn på kampen. Og da, vi bare gønner på nå. Nå har vi Bremanger borte, så blir det en veldig tøff kamp. Syril vet vi er tøffe. De har ikke vi vunnet mot enda i serien. Så vi kan ikke slippe oss ned på. Nå vann de sist da mot Dale på bortebane. Er det en perfekt start på høsten, eller? Ja, jeg vil si det, men så er det da at det er de lagene som er bak oss som vi må ta poeng mot. Og da har vi tatt Dale lå nett over oss da, men det er sånne lag vi må vinne mot hvis vi skal holde kretsligaen. Hvordan ser du på høsten utover? Hvem tror du vil stikke av i toppen? Er det Førde, eller? Førde har vel det største giret, men hvis Årdal finner etter den formen som de hadde i vår, så blir det helt inn, altså. Jeg håper på Årdal, for det er et godt lag, Hovlanden i spissen der. Og Ivar Nøy også er en fantastisk trener. Hvordan er spillerstallen til Kaupanger nå kontra før ferien? Nei, det er det samme. Vi har mistet en fantastisk midtbanespiller, så vi prøver å erstatte. Så har vi fått at han Rune Stenheim som har vært skadet nå i hele vår. Så kommer vi inn og har spilt begge kamper nå. Så har det vært fantastisk. Så det er nesten som en ny spiller. Så har vi unge som er villige til å trå til òg. Så vi er på utkikk etter noen, men det må være lokale og ha lyst til å spille.